Hey, how you fucking guys? Just got here. I'm getting the B2, but I got in. He got us here. So I'm pretty, just gliding forward. And on bus now. Well, they must have gone. For some spooky October. Det är ju lite kul då. Jag tänkte att jag skulle pröva att lägga en film av varje dag. Det blir lite spooky oktober när det är igen. Visst, det har varit kul där om det kunde ha varit. Det kunde ha varit mörkt och gått och byggt nu. Det har varit lite kul där. Så det är så. Musiken typisk. Det var lite akkert av honom. Lite harrig. Gitarren. Sällan på en byggepost när hon tar glister då. Asså, det är en dag. Bjeffer på måsen. Stigge måsen. Måsen. Stigge nå. Vi ska räkna till det här. Jag vet inte om jag har på. Jeg kan vite at det et eller annet som har få skjedd eller foregått. Det rart. Så nå begynner det. En gang. Jag prövde möte med de nya kundmottagarna, men jag har inte
A little cold. Det var jo sånn å høre hva jeg sier. Veldig vanskelig. Man skal få tak I mikrofon. Gullsmedforretningen jo 250 år ut. Herregud, underoffiserskole. Bygget I 1812.
Da som har skjedd med stammen min, her i kommando. Isso. Deixa eu ler ele, pô. Deixa eu ler ele. Deixa eu ler ele. Deixa eu ler ele. Deixa eu ler ele. Boom, before that water will walk out. She feed it to my dinner. Oh, she shit, my stomach. Oh, is it good? Really warm and inside. After. Jeg kan gå hjemme og se om jeg tror jeg ikke kan se. Nei, kanskje. Jo. Det er en gammel skole eller noe sånt, tror jeg. Men det er ikke lov å gå inn. Vi har jobbet nå på en søndag. Det ser jo veldig rart ut da. Mm-hmm.
That'd be good. Nu een fijn lamp daar. Nu een fijn. Fui. Wel het al in mijn soort. Oei. Zeg maar een fijne beginning. Van je haar. Oei. Yeah.
Ensuite, comme il est venu là, on se démonte à son bonjour. Il y a eu 5 minutes, le soir, et 4 minutes avant, le premier salon, c'est plus tôt. Bon, on est seul. Bon, c'est joli. Okay, genau, ich habe schon mal gewonnen, dass ich nicht mehr von der Frau ist. Das ist der Frau. Frau. Ach, dann zertifiziert er nicht mehr von der Frau. Frau. Der ist eigentlich nicht. Parkens historie, bakken Nonnekloster, lå i ditt område i Middelhavet. Wow. Bakkegård ble bygget av klosterruiner og hadde sitt hageanlegg helt ned til nedre Møllenberggata fram til 1936. Det var da parken ble etablert. Wow. Knut Olai var opprinnelig fra Kristiansund og kom til Trondheim i 1900-tallet. Han arbeidet som lyrik. Han var i mange år redaktør for Arbeiderbladet Ny Tid. Wow. Det var jo litt informasjon om parken her også. Jeg visste ikke om det. Det er jo litt kult da. Who is playing? Yeah, in this park, yeah. Det veldig kult da. Jeg skal ikke gi det publikum. Oi, spekt.
fine ull og spinnene. Herregud. Det nesten nødvendig, ja, altså. Så skal jeg ikke gjøre fulle på min møte med dere. Spirit of Gunman, hope in this park I'm playing. Week, what week? It's so quiet here. It's so quiet here. Okay. Nora. Who is Nora? She is out. Mister stammen min helt. Det parken nå, hvis det ikke om. Det var jo bra. Slå av her nå. Fann ut av hva så mye av det vi spør i token. Nora, Erik. Hva med det? Ok, jeg synes nå, det var bra å få inn her i parken her, det jo kjempe. Håper dere liker filmene mine også, så håper noen vil kommentere, skrive litt, det har vært kjempe, liker, det jo så veldig bra, det hjelper på. Så snakkes vi på neste, love you guys, ha det bra.